Da fortsetter vi på sannsynlighetstrær, for det eksempelet jeg vil se på med Bayes lov etterpå, tar jeg fra øving 1, oppgave 3. For dette er mer to the point hva vi trenger i denne øvingen. Så vi går rett på sannsynlighetstrær. I mange tilfeller har man et eksperiment som gjennomføres som en sekvens av steg, det vil si en bestemt rekkefølge av steg. I slike tilfeller kan det være hensiktsmessig å tegne opp et tre som viser de ulike mulighetene. Slike trær kalles sannsynlighetstrær. Og her er et eksempel på sannsynlighetstre mellom mynt og krone. Der vi, du ser på siden her, så har vi mynt og har vi to stykker som vi slår. Og da starter vi med en node på toppen. Og tar vi første kast, hva er sannsynligheten for at får en krone i første kast? Jo, det er 50-50. Så det her betyr at det er 50-50 sannsynlighet for mynt og krone. Så det vi kunne ha skrevet her er 50%, eller 0,5. 0,5, og det er 0,5. Vi burde kanskje skrevet det på pilene her nå, for da, ja, jeg skrev det her da, det er greit nå. Og da ser vi her. Pilene representerer betinget sannsynligheter. Og det er et viktig faktum. Ok, og gitt at vi er da for eksempel på en krone. La oss si at vi er kommet hit nå. Hva er da sannsynligheten for at vi får en ny krone? Altså at vi tar kast nummer to, for det ser du her nå. Da har vi kast nummer to. Nå er vi et nytt kast. Og så fikk vi krone, og så på første kastet så fikk vi krone. Ok, hva er sannsynligheten for at vi får krone i neste kast også? Jo, det er en fjerdedel. Og så, hva er det liksom kast nummer to? Så ser vi på kast nummer tre. Hva er sannsynligheten for at vi får krone også i det tredje kastet? At vi får altså tre kroner på rappen? Jo, det er en åttendel. Så ser du at det som sannsynlighetstrær gjør, det er en visualisering av prosessen. Der utfallsnodene representerer, løvnodene representerer utfallsrom, og pilene representerer betinget sannsynlighet. Så det vi da kan gjøre, jeg har lyst til å skrive ned dette her, selv om vi kanskje har gjort det før. Så ser vi her nå, skal vi se om vi får plass til det her. Enten skriver du det her, skriver bare en setning, kan dere se på setningen først, og så ser vi det etterpå. Sannsynlighetstrær er hensiktsmessig å bruke for å visualisere sekvenser av steg. Sannsynlighetstrær er hensiktsmessig å bruke for å visualisere sekvenser av steg. Bruke for å visualisere sekvenser av steg. Sekvenser av steg. Sannsynlighetstrær er hensiktsmessig å bruke for å visualisere sekvenser av steg. Pil er lik betinget sannsynlighet. Og node, altså de rundingene i treet, det er utfall i utfallsrommet. Utfallsrom. Vi skriver ikke utfallsrom, vi skriver bare omega, for det er symbolet vårt for omega. Utfall i utfallsrom. Dette er det viktige. Dette var litt teoretisk, så la oss se på et konkret eksempel. Og dette eksempelet vil jeg gå gjennom. Da står vi opp på side 79. Det gjelder om økonomi og fond. Og da har jeg lyst til å spørre opp med han, alle som er økonomer her. Opp med han. Høgt opp. Ja, det er en del økonomer. Supert. Men dette er også aktuelt, for det kunne like godt vært et eksempel innen logistikk. Eller andre disipliner. En amerikaner har bestemt seg for å investere i fond. Opp med han alle som har investert i fond her. Herlig. Da er det noen. Bra.
Anta at sannsynligheten for å investere i Nasdaq, Nasdaq altså en børs i USA. Anta at sannsynligheten for at han investerer på Nasdaq er 75%, og sannsynligheten for å investere i Nyse, Nyse tror jeg er sånn New York etter han, en New York børs. Sannsynligheten for å investere i Nyse er 25%. Anta videre at det er 80% sannsynlighet for at disse Nasdaq-fondene blir investert i teknologi, og anta at det er 40% sannsynlighet for at Nyse-fondene blir investert i teknologi. Altså, 75% Nasdaq, av disse, av de 75, så blir det 80% investert i teknologi, og av de 25%, eller 25% sannsynlighet da, at Nyse blir aksjene, så blir 40 av dem investert i teknologi. Sannsynligheten vi snakker om her. Hva er sannsynligheten for at amerikanerne gjør investeringer i teknologi? Det er problemstillingen. Og der ser du Nasdaq-børsen, og der ser du Nyse, ja, det står New York Stock Exchange, ja, står Nyse for. Nasdaq, er det noe slik hva det står for? Jeg faktisk litt usikker, jeg burde kanskje vite det, eller om det bare et navn, det vet jeg ikke, men Nyse står for New York Stock Exchange. Greit. Da ser vi her nå. Fond. Oi. Fondeksempel. Legg merke til at denne situasjonen i investeringen ses på som en sekvens med steg. Først velger man børs, deretter skal vi gjøre investeringer i teknologi, eller noe annet. Derfor er det hensiktsmessig å lage et sannsynlighetstre. Så jeg har lyst til å skrive ned den setningen, og jeg har lyst til å skrive det her, fordi at jeg har lyst til å spare litt økonomisk i tavleplassen, selv om eksempelet begynner her da. Eksempel der, sånn. Da ser vi sekvens av steg. Sekvens av steg. Og så skriver vi bare en implikasjonspil, som betyr at da kan det være hensiktsmessig å visualisere det her ved hjelp av sannsynlighetstre. Sannsynlighetstre. Da gjør vi det, og da starter vi. Og om du snur treet på hodet, noen tar, snur også treet på hodet, og tar sånn omvendt tre, men det er litt smak og behag. Men la oss bare starte sånn som det er i boka her, i kompendiet. Og da visker jeg vekk den for å få litt plass. Og da starter jeg nederst med rota. Og hvis vi gjør det, så tegner jeg en node. Og der skriver vi bare USA som et startpunkt, for det var en amerikaner. Ok, og det er da 75% sannsynlighet. Så hvis vi ser her nå, så ser du at det som er oppgitt her, er at det er 75% som går til Nasdaq. Så den her, neste noden, er Nasdaq. Og det er det 75% for det står jo der at det er 75. Så det er 0,75. Og da ser du at det er pila vi setter 0,75 på. Fordi at det er altså 75% at vi ender opp her i Nasdaq. Hva er sannsynligheten for at det ender opp i Nyse? Jo, det er da 25. Allerede der har jeg lyst til å spørre dere om en ting. Ja, det tar vi senere. Så ser vi det. La oss se på Nasdaq først. Av disse, altså gitt at vi er på 75, da er vi her. Gitt at vi er på 75, så skal disse splittes i to igjen. Det er teknologi og ikke teknologi. Det betyr at 80% skal på teknologi, så hvis vi går og tar en ny, sånn en, så skriver vi bare teknologi her, og det er 80% som skal dit nå. Og da ser vi her nå at det som da blir på annet, da skal jeg skrive her, annet. Ja, det står ingenting om hva sannsynligheten er for at de investerer i noe annet. % sannsynlighet for teknologi. Hva er sannsynligheten for at da du investerer i noe annet?
20, ja. Med andre ord, folkens, den pluss den, hva må det nødvendigvis være? En, ja. Hvordan setningen vi bruker her? P av teknologi pluss P av teknologi ikke. Hva er det? Hva er det? En. Med andre ord, hvis vi da tar den over dit nå, så får vi P av teknologi ikke er lik 1 minus P av teknologi. Så da blir det her 1 minus 0,80, som er da lik 0,20. Så hva er summen av 0,75 og 0,25? En som tar det i hodet? 1, ja. Så hva er summen av 0,80 og 20? 1. Skal vi se hva som blir her da, tror du? Greit. Vi bruker teknologi her nå, så har vi en teknologiboks her. Teknologi. Og da, hvis du er på nyse, hvor mange prosent var det da? Da var det 40. 0,40. Og så her kaller vi det bare annet. Hva skal stå her? 0,60. Hvilken setning er det du bruker som gjør at du visste at dette var 0,60? Hva heter denne setningen her? Jeg skal huske navnet. Jeg skal huske navnet på denne her. Komplementærsetninga. Komplementærsetninga. Det er helt rett. Og da ser vi at... Så da har vi tegnet det sannsynlighetstreet her. Og så ser vi her nå. Sannsynlighetstreet i figur 8 er en visuell fremstilling av opplysningene. Så det her er altså en visuell fremstilling av opplysningene. Og så kommer det en viktig sak. Nå må jeg viske det ut da, men jeg skal fortelle hva poenget er før jeg visker ut. Pilene. Dette er pilene. Pil, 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 pil. Hva er det de representerer, sa vi? Hva er det pilene representerer? Betinget sannsynlighet. Så dumme at jeg må viske ut akkurat dette her nå, men jeg skal viske ut bare den da. For da, det holder. Så hva er det som er 0,80 her nå? Og da spørsmålet er, når vi står her på 0,80, når vi står her nå, hva er det vi vet da? Hva er det vi vet når vi står her på 0,80? Hvis det er en mann som står her. Så vi står her nå. Hva er det vi vet da? Yes, vi vet at vi har valgt Nasdaq. Så det vi vet da, P av whatever, Nasdaq. Så det her er det vi vet, og her er gittatstreken, eller vetatstreken. Så det der er vetat. Så vi vet at vi er Nasdaq, for når vi står her, så vet vi at vi er Nasdaq. Og hva er det vi skal finne sannsynligheten til? Teknologi. Så sannsynligheten for teknologi, gitt at vi vet at vi har valgt et Nasdaq-fond, er 80%. Skal vi se på den karen her. Nå står vi her. Ok, hva er det vi vet når vi står her? Hva er det vi vet da? Nyse. Så det vil være P av whatever, etter han har lurer, nyse. Men det vi vet er nyse. Og det er 0,40. Men hva er det vi... Altså, du trakker på den her. Men hva er det som er da lik 0,40? Hva er sannsynligheten for hva?
teknologi. Så ved hjelp av et sannsynlighetstre så har vi nå greid at den informasjonen vi har her nå, den faktisk en betinget sannsynlighet. Så dette her betinget. Det kan vi gjerne skrive. Bet sans sans. Og det innser vi enklere om vi har et sannsynlighetstre. Så den informasjonen som var oppgitt i oppgaven som var bare tekst, det var betinget sannsynlighet. Og da har vi greid å visualisert en sekvens av steg. Vi har brukt det faktum at i sannsynlighetstrær så pilene betinget sannsynlighet. Det betyr at den der 80% som var oppgitt, den 80% som var oppgitt der, som var bare oppgitt som tekst, den har vi greid å konvertert til matematisk uttrykk. Altså fra tekst til matematikk, og det ikke så enkelt. Så det å komme fram til den her, og si at, ja, hva det som 80%? Hva det som 40%? Ja, det ikke så enkelt å finne ut det når det står bare tekst der. Så det vanskelig, men vi har greid å finne ut at den 80% denne betinget sannsynligheten, og den 40% her, som bare var oppgitt i tekstform på denne måten, det faktisk matematisk sett denne betinget sannsynligheten. Så det vi har greid å gjort nå, det å overføre og konvertere det fra tekst til matematikk, og da har vi nesten i mål for å se her. En slik fremstilling så ser vi da at sannsynligheten for teknologi, ja, hvor mange måter det å få teknologi på? Jo, vi kan få teknologi hvis vi går på, hvis det går den veien her. Det en måte å få teknologi på. Vi kan få teknologi om vi går denne veien her. Nær nå. Så det to måter å få teknologi på. Det den Nasdaq-veien, eller så det den Nyse-veien. Så la oss prøve de to måtene. Da ser vi på Nasdaq først, for det her bare P av Nasdaq. Det var 75%. Så da ser vi at du må først gå dit nå, så da blir det 0,75. Så du må først gå dit. Og så etter at du har kommet hit, så har du igjen et nytt veivalg. Og det veivalget her er da, vi skal gå det veivalget, og det 80%, som da 0,8. 80. Pluss, det var mulighet 1. Eller vei 1. Det den der. La oss kalle den her for vei 1. Vei 2 den litt mer kronglete veien her, men det skal gå fint. Hva skal skrive det igjen da? Vei 2, det her. Da må vi først velge Nyse, og det 0,25 for. Og så, og, for da må vi gange. Da det og, da vi... Da vi først går dit, og dit nå, så da det og, da det multiplikasjon, teknologi, som 0,40. Og det blir, når vi setter inn i kalkulatoren, 70%. Ferdig. Det der ganske komplisert, det vi gjorde nå. Men det ble lettere når vi kunne gå og visualisere det, i et sannsynlighetstre, og gå de to veiene. For det her da vei 1, og det her vei 2. Da har vi funnet at sannsynligheten for at aksjene er registrert i teknologi 70%. Pause.